Hallo, velkommen tilbake til Hei, hei. AET. Ja. Uh, Vi fant ut hvordan vi skulle lage en sånn en ting. Jep. Du plasserer da en blokk sånn. Så plasserer du da ambrosium shards. 1, 2, jeg fant ut. 4. Ja, du fant ut. Gravitetsord. Yes! Nei. Hvordan lager du det da? Nei, jeg bare lagde det helt vanlig. Se, jeg tror du kan gjøre Å, det med nei. Jeg trenger 3 sånne, sant? Se på blåbærene. Jeg fikk enhanced blueberry. Akkurat så... Det er nesten sånn som... golden apple. Ser ut som golden apple. Ja, men nå er faktisk ambrosium brukbart. Du kan bruke det til å reparere ting. Så hvis jeg setter pickaxen min her nå... Vil du reparere det? Ja, du skal visst kunne reparere ting med det. Sånn. What? Ja, vi reparerte litt, tror jeg. Nei. Oi, sa det. Ja, nå har du fått alle de tingene, du. Sånn. Hvor tok du de? Ja, halvparten av en del av de var mine. Så fikk du de mitt uvel. Skal vi se hva... Jo, se. Dette her også. En sånn. Så får du healing stone. Det må vi se hva jeg får se. Sånn. Det kan du ete. Og så får du regeneration. Åh, salen så nice. Kult. De må vi ta med inn i dungeon. Ok, vi trenger masse av greiene. Ok, bare begynner å fylle opp, jeg. Masse healing stones. Så ja, dere ser at denne modden her, det er ikke bare... det er masse sånn alkymist, kan du kalle det. Alchemy! Alchemy. Ja. Jeg tror jeg holder nå. 8. 7. 10. 1, 2, 3. Nå må jeg ha en shard. Har du en shard, så du kan gi meg? Takk. Nå er 9. Så... hvis jeg får... Skal vi se. Hvis jeg får noen sånne shards nå. Jeg har ingen. Ja. Ser du det? Du klarer ikke å åpne Så det gikk aktivt da. Jeg skal ta den vekk nå. Der var det noen shards. Skjønner, du kan... Denne musikkdisken her, ikke sant? Skjønner. Plopp! Han ble blå. Musikkdisk. Jeg er litt sånn interessert i Jeg vet hva dette er for noe. Hva er dette for noe? Jeg kan ikke plassere det, se. Hva er det? Hiv den til meg, så kan jeg lese. Hva er det? Hvordan fikk du tak i den da? Hoggan. Continuum orb. Få se, senere. Hva er det? Og så denne her. Disse her også. Hva var det jeg plasserte? Glas. Men hva var det du brukte? Det er sånn sand. Så blir det til glas. Jeg tror det booster deg fortere, faktisk. Jeg kan lage nytt sverd. Yes. Ja, det booster deg fortere. Vroom. Ja, så det der enchanter-greiene der, det er greit lang greie. Hvor skal vi gå da? Skal vi gå? Skal vi se, jeg skal lese litt på disse tingene her. Ok, jeg bare mener litt mens jeg da. Jeg har en gravity pickaxe. Folk gir det tips, jeg står på... folk gir det tips der hvordan finne det. Jeg har 3 personer når du går ned, helt nede på kanter. For det ligger som oftest på ender og sånn. Ok.
tror nå er det stor, ja. Skal vi teste healing stone da? Mhm. Den blir... den blir deilig å ha i dungeon. Så tar du bare etter en sånn da, før du slåss mot en boss. Rett før? Mhm. Eller etter? Rett før. Er det sånn du får healing hele tiden, liksom? Sånn så epler? Du får regeneration. Oi, det må jo faen ikke... jeg fikk punche her. Salamia, la. We must find a way, simply. Na, siyadna, matahibitama. Ja. Jeg lager neste sånn der gravititssverd neste gang. Og vi husker på å få tak i sånn shards også, hvis vi finner det. Ja, det var viktig det nå som er. Fant det. When you say it, I found it. Jeg fant det rett før jeg sa det. Liksom... Merker du at det er masse da? Det ser ganske bra. Ja, det er ganske mye. Ja, det var faktisk det. Jeg fikk masse en gang da. Jeg har 12. 19. Det er på en måte... sånn som coal. Hva er det som renner der? Det ser ut som vatten, men det er så mørkt. Og her har vi sky. Så vi kan prøve å gå ned til den skyen der, så ser vi finner års i lufta. Hva søren er det der? Hm? Hvis du kommer denne veien her, ser jeg. Vent da. Jeg skal til en sky, jeg. Jeg skal til en sky. Jeg synes det der så veldig interessant ut. Og det er så irriterende å holde der skiften. Skummelt. Du må liksom holde den ekstra, holde den drittart, sant? Ja. Det er sånn vondt å holde i nesten. Det er... du skifter mye mer, for å si det sånn. Kvilan. Ser ut som vatten, men det er ikke vatten. The fuck? Du kommer til deg, eller? Nei, det er vatten, det var bare mørkt. Ja, vi kan gå opp igjen da. Og så kan vi gå litt mer og explore litt mer. For vi kan jo bare skrive /spawn til vi tilbake her. Så hvis du detter, så bare tar du fortere deg og så /spawn da. Da, /spawn. Sånn, nå kan jeg bare skrive... Nå kan jeg trykke T opp. Ok, T opp. Til opp enter. Jeg vil ikke teste det da. Hva er det jeg skal teste? Og så feiler det bare. Mission failed. Så er det sanitteår i hele veggen der. Ser du det? Hva er det du ser opp her? Ja, det er kraftig TV. Ser du det? Hæ? Se opp i veggen der. Oi, oppi der. Det var en del Gidder da. du med å ta det? Nei. Gravitate. Fuck that shit. Her har jeg vært, ser du vel. Ja, her ser jeg det over, ja. I has been exploding. Oi, jeg så ikke den. Jeg så ikke gravititten der. Fuckings nærmeste gravitaten som var, vet du. Den så du ikke. Jeg tror så titt. Oi, ser hun. Oppe til høyre. Jeg var rett der borte. Ok. Det er her jeg fant gravititten, faktisk. Om du ikke visste det allerede. Nå vet jeg det. Fine musikk in game. Jeg får bare sånne ekle lyder jeg i en game, sånn... skyaktige lyder. Nei, ikke sant? Sånn... Ja. Oi. Fy faen, så sweet musikk. Du, kom her. Gå gjennom den tunnelen jeg lagt nå. Ja, Christian må vite hva det er først. Det var en tøff plass. Ja, men jeg kan bare komme ned til det, fordi jeg ser deg. Nei, jeg ser deg ikke, men jeg finner deg. Nei, det er natt snart. It's unite. We got unite. Bare være inne i disse tunnelene da, liksom, og grave. Lagde du enchanting table, du? Nei. Jeg ser deg. Hallo. Jeg kan bare komme igjen i tunnelen. Se opp. Nei, se ned.
I'm under you. Jeg hoppet ned fra sånn der, jo, ja, sånn land. Oh, Vi burde prøve å komme oss på en annen øy snart, synes jeg. Nå er... det var en kul år, det var en kul Å, år. helsiken. Har jeg stokk? Nei, det var bare partikler fra den... Det var en jævla kul år. Se. Åh, om det kan vi tror vi kanskje kan ødelegge rett der fremme der, for det er bare sånn vanlig brikk, ser du det? Skal vi sjekke? Hva år er det du ser? Det går jeg... Jeg ser, der. Litt opp der, en oransje. Men hvis vi går her, se. Der er det sånn... dungeon. Jeg skal bare grave oss opp, liksom. Ikke slå hverandre da, helst. Nei, ingen får lov å mine før vi er helt... Ok, sånn, nå miner jeg litt her, bare for å komme meg Jeg ned. bare ser opp, jeg. Sånn, nå miner du ikke, for nå heller jeg på så står skift-klikk her nå. Nei, jeg er her, ikke sant? Ja. Jeg har liksom ikke... Du tar damage, du vet det. Du datt ut av verden nå. Nei. Jo. Det jeg ikke skjønner er hvorfor helsike du ikke bare trykker slash på den. Jeg gjorde det. It doesn't work, man. Ja, men det var ikke sånn at du døde, og så døde du på spawn? Nei, men jeg trykte det etter den. Det stod loading new terrain, sant? Og så trykte jeg det. Og så var det bare sånn der hvite himmel, vet du. And then I did it, and then no. Men vi taper jo ingenting på det egentlig, da, utenom level. Altså, Ja, du bare holder alle items når du detter ned og dør. ja, til de pengene. Ja, det er bare pengene og levelene du... Nei, du mister ikke leveler heller. Nei, jo, men du mister ikke pengene. Ja, men du mister itemer. Nei. Ja, ikke det heller, nei. Det er fordi vi detter ut normal verden der vi døde. Altså, der som portalmasse. Det er sånn continuum mob, faktisk. Det er oransje, det er continuum. Men jeg tepper mitt i deg når du har forklart. Så jeg klarte å ta det da 3 continuumene. Slash spawn, nei, slash TP Erik. Vær forsiktig nå da. Jeg er Ja. bare så tynn vei. Ok. Vent, når jeg sier nå. Nå. Jeg er på sky. Yes. Ser vi mer oransje ting her? Ja. Nei, det er gult. Den dungeon er massiv da, når du ser under her. Det er skummelt å greiene her, det er for meg. Skal vi gå opp vannet igjen, eller? Hæ? Skal vi gå opp igjen? Opp vannet? Ja da. Eller skal vi gå tilbake til spawn fordi at det er natt? Jeg er i huset, jeg. Ja, ok. Hva lever du i? Hva level er jeg i? Ja. 25. 25, ja. Jeg var i 23. Åja, så en continuum mob stakker ikke. Det er sånn bug. Der. Det står jo level 0. Du kan ikke putte det i enchantment table. Nei, men kan du brenne det, kanskje? Nei, jeg vet ikke. Prøv da. Hm? Prøv å putte inn da. Vent, continuum orbudu. Hæ? Nice, du får en sånn random item. Continuum mob gir deg en random item når du holder det i hånda di. Og bruker det? høyre klikke. Så nå fikk jeg Ice Pendant. Crystal Leaves. Jeg fikk Magma Cream, og så fikk jeg Skyroot Sword. Den har kul, se. Det er så nice. Jeg fikk en sånn en. You got a hoe. Vi skal ikke bare bruke bare sånn show-off da. Sånn. It's the show-off place. Look, you can put stuff on it and show it to people. Yes. Tok du vekk den der fine liven du? Nei. Did you take it away? It's gone. Ja. Ok, skal vi mine litt mer, kanskje?
Jeg synes nesten ja, vi må ha litt samme gravitet, men ok, så gravitet er mye bedre enn continuum. Selv om continuum, det kan jo gi deg sånn dungeon items også, kanskje. Det vet vi ikke. Det er kanskje så mange prosent. Sjans. Ja, for det var random, så jeg tror ikke det er sånn. For jeg fikk jo også liksom verdifulle ting. Ja, det er sånn skyblocks inni bakken her. Jeg tror det er så mine da. Det var ikke her, det var litt tøft det. Da var det det. Men nå må du begynne å skiftklikke her. Oi. Og jeg slår med sverd der, så ikke kom i nærheten av meg, for å si det sånn. Håret jeg fikk ikke skiftklikket når jeg skal ut av her. Å, fy faen, Chris. Du er det en liten luring. Ja, jeg vet det. Jeg snakker med meg selv. Det er så gøy. I tredje person. Ja, for da kan du se ut på kanter og sånn. Du, vi tar ikke bare med sånn dritmye skyer og plasserer de over hele dungeon. Yes. Sånn hvite. Da klarer vi ikke ta fall damage. I found gravity. Åh! I can make a sword. Har du har pickaxe også, du? Ja. Hvor mange gravitet fant du? Nå? Ja. 2. Hvor mange har du funnet tidligere? 3? Ja. Neste gang vi finner det, så kan jeg også lage noe, kanskje. Yes, I will give next to you. Eller, det gjelder jo som sagt. Ja, skjønner Men det var den kule sky-tingeling. Altså, det var en sky, sant? Det var en liten cave liksom opp forbi. Nei. Det er sånn der kolokolokolo. Jeg fant jeg Zanite. Det var sånn der kokolokolo. Kokolokolo. Ja, du vet jo den åren der, vet du. Hva heter den? Nei, jeg vet ikke hva for en år. Kokololom, nei, hva heter den? Korium, nei. Grundium. Ja! Random-åren. Ja, randomized år. Ok, vi kaller det for random år. Ja, men det er ikke år heller, det er en orb. Random orb. Ok, as you say that. Yes. Ok. Jeg lurer faktisk litt på om Zanite items tar som mine fortere etter en liten stund. Når du liksom miner på en type år, så går det fortere og fortere. Det vet vi ikke. Det Jeg ser fikk en mest det. sånn ut. Kanskje ikke, hvem vet. Nei, det er jeg som innbyder meg ting. Kanskje. Oi, det var det bare jeg skiftklikket det. Var det det? Sånn, first rule of Edder. Alltid skift. Altså, skifting i Edder, det er sånn så viktig. Så er det sånn. It will save your life many times. Ja, jeg kan ikke bare få sagt hvor viktig det er en gang. Og du har plassert noen torch på en blå sky under en bakke. Tror du ikke? It is lighting, right? Shall we go check? Lighting eller lightning? Det er lyset. It is lysing. It is lysseling. Yes. Jeg liker måten de har tenkt på skyer, liksom, at du må liksom en blokk for at skyen liksom, du må en blokk imellom for å skoppe opp på, fordi skyen er så myk. It's very good thinking. Yes. It's not only bread. Ikke det er mening, men No, det er ikke mening. Ikke mye kjeft. ingenting er mening. Nei. Ikke mye som du pleier å si i hvert fall. Nå. Oi! Oi. Why Det er kan jeg ser deg? Den fuglen der var ikke blid. Gravitate pickaxen tålte masse, kan jeg i hvert fall si. It tåler veldig mye. Har du merket det at hvis du slår ting med gravitet, pickaxen, så fyker de i været? Folk? Eller sånn, hvis du slår ting med gravitet,
så blir de hevet langt opp i været. Det har jeg har ikke fått det ennå. Men jeg skal lage meg sverd snart, da. Ta så høyreklikk en orb med gravitate pickaxen. Skal du få se. Altså når han ligger der, på bakken. Ja, hvis du ser en blokk, og så høyreklikker du den med gravitate pickaxen. Ok. Altså, gravitate er ikke så bra i Edder, da. Altså, i hvert fall sverdet, tenker jeg. Det er ikke så bra. Fordi at alt her kan jo nesten fyke. Jeg vet hva jeg leter til, da. Det vi var leter til, var det med meg og deg hadde bygget oss en sånn der cave. It was that place. Men jeg tar sånn der random år i, da. Ja. Randomiserte Hvor år 2000. Random orb. Randomiserte år. Yes, nice sånn. Yes, nå har jeg en grønne wool. Altså grønn sky. Ting. Hva er den der igjen? Ja. The dangerous stuff. Her begynner det å komme litt nye trær og sånn. Well, you know, the world is changing. Ja, altså, det er akkurat sånn som pine. Bare at det er en annen farge. Nice. Det er tøft. Hvor mange sånne... Ja, snart en stekk med de tingen som kan ope-stuff med. Legspike. Ja, den der Ambrosium shard. Vi kaller den bare for shard, skal vi det? Shard? Ja. For det er bare den, tror jeg. Ja, eller abrosium, eller... Ja, foreløpig ser jeg bare den sharden. Oi, Kall det hva du vil. It was legspike on me. Å, nå begynner sangen igjen. The song is beginning again. Å, fy faen, det er musikk. It's a good to listen to. Yes. Da var han ikke du, gjør du det? Mm. Men når jeg får en diamond, så skal vi faen meg lage en jukebox for å høre den musikken som er på det spillet her. Åh, Eller det må vi. modden. Det er... That's the first priority. Don't pickaxe, we have pickaxe. Nei, jeg skal ikke si, jeg tror jeg fant en sånn annen dungeon. Det gjorde jeg faktisk ikke. Holy Oi, der fant jeg noe korundum, Ok. og det lå faktisk på en Jeg ganske beleilig fant plass. noe kult så du kommer til å se etterpå, ok? Når du ser meg neste gang. You will just... Er det en ny item eller noe sånt? No, it's not new item. You will see. Jeg fant enchanted berry, så fant jeg holy stone pickaxe. Damn. Å fy faen, den musikken er så Oi, nice. helsike! Holy sword! Det er sånn dungeon item, det. Ja, du fikk det av den tingen? Nice! Og så Nice. diamond sword. Diamond står du? Ja. Det var den korkeloljemålen, sant? Ja, korundum. Vet du hva jeg fikk da? Nei. Phoenix boots. Prøv å hoppe med de, eller prøv å dette med de. Nei. Prøv å dette ned 5 blocks med de. Ok, skal jeg få lov til å komme opp først? Nå skal jeg slå noen med holy swords. Ja, Holy Sword er jævlig nice. Den kanter på det, sånn, ikke? Jeg kan faen, jeg må treffe en sånn der... Jeg må jo slå i sky 4 ganger med den der for å drepe de. Gravitet er jo bedre. Jeg tar like mye damage, by the way. Hva? Jeg tar like mye damage med skoene. Nei, jeg mener når jeg hopper, men kanskje sånn fighting damage, tror du? Det er sikkert noe sånn at de skal gjøre spesielle ting, men så siden det er alfa, så gjør de ikke det ennå. Faen, jeg trodde at det er du som har vært der, så bare kom med sånn der skyting da. Skyter sånn, så litt igjen. Bare, what? Du, bare sånn, en ting. Pass på å få blåbær. Det er jækla bra. Hvis det til du bruker sånn shard på de. Ja, kanskje vi kan gjøre på original, kanskje? Mm? Maybe we can do that on the oranges too. Nei. Ikke. Da er det shards. The home of Narnia. Å, er vann. Vann. Gi det. En holy sword, det kan ta kanskje mer damage på sånn undead units og sånne ting. Undead, faktisk.
Ja, sånn, ja. Mhm. Eller kanskje i selve dungeon da, for at vi får det i dungeon. Ja, kanskje. Kanskje ikke, vet ikke. Åh, steike til mange shards jeg fant her da. Det er så Jeg spennende. Jeg tror jeg fikk 2 leveler nå, bare på 1 shard vein. Faen, så jævla fucking sky, ass. Oi, det banker det på. Ikke bare litt grov i kjeften heller da. Ja, men jævla inhabitante ku. Forbanna hestkukk. Nei, sånn er vi ikke. Nei, det er for grovt. Ja. It's too grovt. Grov brød. Du, jeg tror faktisk vi må gjøre en kul ting. You know what? No. Me and you, we can plant some berries in our house. Ja, det ser planen. Eller ut forbi. Lager en sånn hageting, og så bare tar med seg en skjed til alle bærer da. De healer noe, eller du får noe sånn jæklig mat for det, for å si det sånn. Og så kan senere kanskje ta sånn at de folk ikke kan springe ting. Ja. Eller vet ikke da. Det er jo litt... Ja, for senere da, hvis vi skal bo her, sant, så må vi ha gjerde rundt og... Ja. You know. Stuff. Oi, der så på kanten. Sånn. Lemon seed. Nei, jeg fikk ikke det, men jeg bare sa det. Chocolate rain. Chocolate rain, yes. What is chocolate rain? Well, it's a rain with chocolate. Oh, It's not for you too young to know yet. Yes. Okay, Charlie. Charlie bit me. Sånn der fast sand. Jeg drepte en sånn skyting i lufta, Shit, og så landet XP-en midt på en sånn blå sky. Så nå bare står han der spredt opp og ned hele tiden. I wonder what the blue sky does. Ah shit, jeg hører en sånn sky som skyter på meg, men jeg ser ikke hvor han er. Og så er jeg på en lite øy. Nå søker jeg igjen. Interesting. Neida. Jeg lurer på om disse her regnbuejordbærer faktisk gjør noe. Du, altså, når vi tok bare livet av dungeon med spawn, så kødda vi det til, så viser nøklene der ennå. Ikke meg. Ja, det gjør det som meg. Det er fordi jeg ikke er livet da. Ja, det er jo best at jeg ikke viser på meg da, fordi jeg så filmer. Neida. Ikke sant? Neida. Jo, kanskje. Åh. Nå kom det rå musikk. Nå det? Altså, dam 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 dam. Godt. Skal vi kjøre, bare sånn. Den er tøffe. Jeg vet ikke om du hørte den da, men... Jeg hørte den, ja. Ok. I heard it with fire. Har du hørt? Nei, fuck da. Jeg har gått og så knust dritmange sånne der blåbærbusker, og så har jeg ikke plukket opp noen av blåbæra. Well, that's smart. Jep. Ja. I det minste så fikk jeg buskene. Jeg har 13 blåbærbusker. 14. Oi, jeg har fått 9 år. Nei, jeg var sinnete. Zenite. Sinnete. Det var kul å kalle det for sinnete. Zenite. Oi, tror du. Oi, så kunne du. Zenite. Spawn. Zwoosh. Zwoosh.
Oh, holy cow. I see some... Oi, faen, der var... Nei, jeg fikk den. Don't you try body. Wow, det er leggsparket der. Å, fy faen, nå vet vi hoppet ned. Spawn. Sånn er jeg spawn igjen. Yes. Jeg har fått 20 zenetter. Her planter du. Men kanskje hatt det litt lenger vekke da. Så der har du sånn liten hage. Så kan du gå inn her, og så kan du ta det. Kanskje dekke til da. Ah jo, vi kan bruke den kule treet vi har. Men du kan ikke gå gjennom disse buskene, så du må ikke ha... Yes. Der, den kan vi bruke, Erik. Ja, vi mister nettet nå, men det går fint. Yes, sånn. Ja, men da snakkes vi da, folkens. Jeg tror den er ferdig nå. Jeg bare presser litt sånn. Så snakkes vi i neste episode, og ja. Phoenix boots i dag. Eller sko. Ja. Litt mer Zanit-år. Så ja, vi snakkes neste episode, så bare putter vi stoffet inni her. Forresten så kan vi raskt bare putte... masse sånn. Så. Da har vi enchanted berries også. Ja. Og så snakkes vi vel i neste episode. Oi, den trenger vi. Oi, ja. Jeg har fått mer... Vent, jeg kan ta dette resten, folkens. 1, 2, 3, 4. Sånn. Så... Et gravitetsår. Ja, det var egentlig det. Da snakkes vi i neste episode. Ha det bra.